og hjertelig velkommen til en helt ny video! Ropen og vaken der, for å si det meldt. I dag så skal jeg lage en oppdatert tatueringsvideo, fordi ja, som dere ser i tittelen, så har jeg tatt 8 tatueringer på under et år. Ja, og så snakker vi ikke så veldig mye om det. Jo da, men jeg tok i hvert fall 8 tatueringer på, eller i 2017, og det er faktisk helt sykt at det ble så mange, etter at jeg egentlig bare skulle ha 1. Man blir avhengig, jeg bare sier det, tar du 1 tatuering, så kommer du sikkert til å ta 1 til. Eller 1 til, eller 1 til, eller 1 til. Jeg vet at det er veldig mange som har forskjellige meninger her om tatueringer og sånne ting, og jeg har allerede lagd en tatueringsvideo, men da hadde jeg vel kanskje 5 tatueringer, så da nesten doblet seg, så jeg tenkte jeg, ok, vi tar og lager en ny igjen. Og først for å starte med, sånn, ok, ja, kanskje du ikke liker tatueringer, men du har ikke noe med hva jeg putter på min kropp. Eller hvilke kjemikalier jeg tar, eller hva jeg har da markert på kroppen min. Jeg vil bare få det klart, at hvis du ikke liker tatueringer, kommer til å kommentere stygt at jeg ikke er et forbilde, eller et eller annet sånt, fordi jeg tar tatueringer. Kunne ikke brydd meg mindre, går inn der, og så går du ut der, og så ha det, snakker ikke mer med deg. Så jeg kommer til å inkludere de jeg har tatt, som jeg har tatt med i den andre videoen, men jeg tenkte at det var egentlig best. Så vi kan starte med den her, som jeg har her. Den første jeg tok var bare den på toppen, som da er mitt stjernetegn. Bare den, det er bare mitt stjernetegn. Den tok jeg først i mars. April, tror jeg. Det var den første jeg tok. I august eller september, tror jeg det var, så tok jeg resten ned her. Nå ser den veldig sånn rar, fordi jeg bøyer den. Hvis jeg har den sånn. Men her så er det da, det er meg, mamma, pappa og Hans Ivars stjernetegn, som da er steinbukken, bæren eller tyren. Vet du hva, nå husker jeg ikke hva mamma har. Og jomfruen, og så er det løven. Så jeg likte liksom det at jeg har hele familien min her da. Da symboliserer jeg egentlig bare det at jeg er veldig glad i familien min, og jeg vil alltid ha dem med meg. Jeg synes det er en veldig personlig tatuering. Selv om det ser ut som et rart språk, det ser ut som at noen har skrivet noe på mandarin eller noe. Det er hvertfall stjernetegn da. Så jeg er veldig fornøyd med den. Smerteterskelen her var ikke så ille. Jeg synes personlig ikke tatueringer er vondt. Nå har jo jeg som sagt bare tatt små tatueringer, så jeg kan ikke prate for mye om at jeg ikke synes det gjør så vondt. Men i hvert fall sånn, hvis du har tenkt å ta sånne små som meg, så synes ikke jeg det gjorde så veldig vondt her. Jeg tror fra 1 til 10 så var det en sånn 4. Og så tok jeg en tatuering her, hvor det står kill them with kindness, og så står det et hjerte først. Og det betyr helt enkelt drep dem med kjærlighet, fordi jeg skjønner ikke hat da, for eksempel. Det var derfor jeg tok noe sånn hat og generelt folk som er stygge mot deg. Bare vær snill tilbake, da oppnår de ingenting, da blir de bare veldig frustrert over at de ikke oppnår å gjøre deg lei. Jeg synes det er det beste ordtaket der ute, fordi ja, det er Selena Gomez sin sang, men generelt ordtaket er spot on. Men ikke spurt om noe bedre. Selena, you rock. Jeg tok den ikke fordi jeg er fan av Selena Gomez eller noe, jeg tok den fordi ordtaket og betydningen betyr veldig mye for meg, og det er en ting jeg på en måte er veldig sikker på, at det hjelper ikke at jeg liksom skal sitte og diskutere med folk som ikke liker hva jeg gjør. Da kan jeg heller bare skrive, ok. Eller bare være grei og sånn, å, dere hater å bruke så mye energi på meg, det er så deilig. Og liksom bare være litt sånn hyggelig tilbake og få frem det at det bryr meg ikke. Smerteterskelen på ribbeinet, jeg har den jo her. Terskelen der var vel egentlig en 4-5. Jeg synes ikke det gjorde sånn alt for vondt. Men jeg tror det er en 5-er. Den svei litt sånn når du kom på ribbeina, og det var liksom, det var litt mer ubehagelig da. Men jeg synes, som sagt, det ikke gjorde vondt. Det var helt greit, som sagt. Ja, og så er det da min 3. tatuering. Min favoritt-tatuering er jeg helt sikker på at det er. Det er den pussekatten som jeg har her. En geometrisk katteansikt, som det er ikke jeg som har laget tatueringen, eller det er ikke vi som har laget den, men vi har tilpasset den sånn at det ble akkurat sånn jeg ville ha den. Den tok vel kanskje en time å ta. Veldig vanskelig å tatuere sånne rette streker, så det tok vel lang tid. Tror jeg den må vel ha vært en sånn 4-5. Jeg synes på en måte smerten er ganske lik på alle. Liksom, for meg så synes jeg nesten er en deilig følelse å bli tatuert, fordi om ikke jeg hadde hatt den følelsen, så hadde jeg ikke følt at jeg hadde blitt tatuert. Da hadde jeg ikke følt at, oi, jeg har en ny tatuering. Så jeg har aldri blitt plaget med noen smerter eller liksom i etterkant. Jeg kan bare si da at alle tatueringene mine utenom én har jeg tatt hos Aliens Tattoo
i Tønsberg. Det er der jeg tar dem. Jeg ser ikke noe grunn til å ta dem noe annet sted, fordi de er kjempeflinke og veldig hyggelige, og jeg har på en måte blitt kjent med dem, så jeg synes det er veldig trygt å dra dit. Den tatueringen der betyr egentlig bare det at jeg er veldig glad i katter, og jeg synes det var en veldig fin tatuering. Og jeg har tenkt på det veldig lenge. Jeg synes den var så ekstremt fin. Den er ganske stor, som jeg likte, fordi ser man at jeg liksom har noe der, og så er det ikke mer sånn, å, du har en sånn hjerte på håndleddet. Ikke at jeg har hørt, men liksom sånn, den er svær, og liksom folk kan tenke sånn, wow, badass. Nei, da. Og jeg elsker den, det er min favoritt. Og så etter det så tok jeg en halvmåne med små prikker rundt på ankeren. Og det var en veldig spontan tatuering. Det var noen dager før vi skulle til Rodos, og det var egentlig ikke så veldig lurt. I hvert fall ikke når den er på benet. Men venninna mi skulle ta en blomst bak øret her. Da var jeg med i hus, og da bare sendte jeg de melding så på veien dit. Jeg bare, har du tid til en liten tatuering eller noe sånt? Og de bare, ja, ja, det kan vi få til. Og jeg bare, ok, bra. Så bare søkte jeg på Google, sånn, ok, hva skal jeg ta? Ja, cool tattoos. Og så fant jeg den, og tok den der. For meg, jeg visste ikke hva betydningen var når jeg tok den, men i etterkant så har jeg funnet ut at den halve måneden er på en måte en ting. Hvis du, det er veldig rart å forklare, men det betyr egentlig det at ikke døm noen før du møter dem, eller har sett helheten, og ikke på en måte forutse noe, med mindre du har sett helheten. Fordi tatueringen er jo en halvmåne med prikker rundt, som betyr at liksom, selv om du ser en halvmåne på himmelen, så er det fortsatt en hel måne, bare du ikke ser det bak skyene og hva kalles det, rommet og planeter og alt sånt drit, ikke sant? Jeg kan ikke en dritt om det, jeg vet ikke hvorfor den er halvmåne, ok? Bare sånn, sola da. Sola skinner på månen, ja, typ. Det er en helmåne, men du ser det ikke. Så for meg så betyr det sånn, ok, ikke døm noen før du har sett helheten, og ikke vær stygg før du vet hele, liksom. Og så var jeg i Rodos. Vent litt, hvor mange tatueringer har jeg tatt nå? Så var jeg i Rodos, og da tok jeg en palme på ankeren, sånn på innsiden av ankeren, på en måte, på beinet, ja. Fordi venninna mi, Sunne, tok også det, og på andre beinet sitt. Og jeg synes hun var så fin, og hadde så lyst på det selv, og så spurte jeg henne sånn, ok, jeg vil ikke ta den hvis ikke du vil ha lik. Så vi ble enige om at det ble en sånn venninnetatuering, samtidig som at det er et minne fra Rodos, da, og alt vi opplevde der. Det var ei som tok den i Rodos, og det var ikke i Tønsberg. Hun var helt syk, hun bare tegna på, liksom, den omba, da. Med tusj eller kulepenn, og så bare tatuerte hun på, så jeg sa sånn der, ok, I want my tattoo like this and this, og hun bare, oh my god, I know my pulse, let me do this. Så jeg bare, oh my god, sorry. Og smerteterskelen på den halvmånen og den der var egentlig, altså jeg kan ikke si at jeg husker så mye fra den palma, for jeg var ruset. Den var ikke så vond, men den på ankeren tror jeg kanskje er den vondeste jeg har tatt, for det er så mye bein og tynn hud der, at jeg synes den gjorde litt, den var litt vond. Men den var ikke, den var kanskje en 6. Tok jeg tatuering bak her. Jeg vet ikke om dere kan se det så godt nå, men det så dere helt sikkert ikke. Men det er to kinesiske tegn som betyr passion. På kinesisk da. Den tok jeg som en 100.000 spesial. Jo, for å tatuere på passion, som passion er min lidenskap. Og lidenskapen min er YouTube, ikke sant? Så jeg tatuerte egentlig rett og slett YouTube i nakken, men det betyr passion. Men dere skjønner selv at min lidenskap er jo YouTube. Og så, den smerteterskelen der var ikke noe ille i det hele tatt. Jeg kjente så vidt nåla, egentlig. Så jeg viser en sånn 3, og ikke vondt i det hele tatt. Så tror jeg det er den siste jeg har å vise, jeg er veldig usikker nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vent da, hvor er den opp nå? Hæ? 1, 2, 3, 4. Ja. Neste! Herregud, jeg glemmer hvor mange tatueringer jeg har hele tiden. Neste er en bølge her. Med en sol. For meg så betyr det egentlig bare syden og varme og alt sånt. Fordi det er det som gjør meg glad. Jeg elsker syden, jeg elsker varme, jeg elsker vann, og jeg elsker sol. Og det var på en måte bare presentere meg, egentlig. Jeg synes tatueringen var veldig fin, fordi det var ikke bare en bølge, og det var ikke bare en sol. Det var liksom begge deler. Og den gjorde ikke noe vondt. Jeg gjorde kanskje 4-5 kanskje, og gikk veldig kjapt, og ja, jeg synes den er veldig fin. Jeg glemmer at jeg har den da, men jeg synes den er kjempefin. Og så, den siste tatueringen jeg har jeg på håndleddet mitt her. For å være ærlig, så vet jeg ikke helt hva det betyr. Grunnen til at jeg tok det er fordi at Aliens hadde sånn, de hadde allerede lagt frem noen motiver som man kunne tatuere, og pengene jeg betalte da for å ta tatueringen gikk til
Kreftforeninga og Rosa Sløyfaksjon. Og det var derfor jeg gjorde det. Så meg og min beste venn Mathias gikk og tok en tatuering der, og han tok en rosa sløyfe helt enkelt her. Den er ikke rosa da, men det er en rosa sløyfe, bare ikke rosa, den er outlinet liksom. Tok denne, og her tror jeg er en G-nøkkel som går liksom ut i livs punkteringer. Det er en G-nøkkel, i hvert fall. Og jeg har spilt veldig mye fiolin og sånn, så det er fint å ha liksom. Jeg synes helt enkelt at den bare var veldig, veldig, veldig fin. Ja, det her var alle tatueringene jeg har foreløpig. Jeg vet at jeg kommer til å ta flere, og ikke kommentere at jeg blir stygg når jeg tar flere, for alle tatueringene jeg har kan jeg dekke til med klær. Man ser det ikke så veldig godt, med mindre man liksom ser at jeg har tatuering der. Og jeg personlig elsker tatueringer. Det er noe som har forandret veldig mye med livet mitt, egentlig. Jeg er bare utrolig stolt over de tatueringene jeg har. Jeg angrer ikke på noen. Jeg er veldig, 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 veldig glad i dem alle sammen, og det betyr liksom alle tatueringene har en betydning for meg. Så jeg håper i hvert fall at dere likte denne videoen, og hvis dere gjorde det, så gjerne Hvis dere likte videoen, så gjerne legg igjen en tommel opp, da blir jeg kjempeglad. Og husk å add meg på Snapchat. Jeg er ikke sånn kjempeaktiv et moment, men kommer tilbake. YT Amalie Olsen. Så tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!